Vi gråta som barn, er det det? Eller mamma som aldri skrøt av tegningene dine? Var det pappa som bare aldri kom på de skoleavslutningene? Du hadde ikke hår på pikken i 7. klasse, så ble du mobba for det. Du slutt å gå rundt som en jævla klisjé. Det her gidder ikke jeg å høre på. Jeg har ikke plukket opp en sånn feilsjon, for å si det. Det er ikke noe ordentlig charmerende jente. Så søtt! De forsvarer venninna di og sånn. Bare fordi jeg ikke går rundt og snakker om at jeg er keen på sex, liksom. Så betyr det at jeg er lesbisk.